Hei, har du en hund som sliter med å gå pent i bånd? Eller så synes det er moro å hoppe opp på folk? Så kan vi vise et par tips her, så hundeeiere kan bruke. Nå skal vi trene på innkalling. Maui, kom her! Bra, Maui! Og da er det viktig at den trener på kort avstand først. Så hunden vet hva han skal, og synes det er moro. Så øker avstand etter hvert. Og jeg har med ordentlig gode godbiter, noe som han ikke får til vanlig. Og så må han gi masse av seg selv, for at han skal synes det er spennende. Her er det løv, det er andre hunder, det er folk, det er alt mulig. Begynn gjerne med å trene det i rolige omgivelser, før han utvider og tar, så han får mer utfordringer. Jeg har også på han en langline, sånn at hvis han prøver å stikke av gårde, så har jeg kontroll på han. Bra! Sitt! Bli. Flinke gutt. Bli. Mami, kom! Ja, bra! Flinke gutt! Hei! Det var flinking det! Hæ? Det var flinke gutt! Bra! Du er så flinke! Hei, vennen! Hei! Dyktig!